Velkommen tilbake, og velkommen til Christmas, velkommen til kristen sang- og musikkfestival her i Verdalen, og velkommen til såkalt nye lyttere. Kjekt å se nye ansikter som fyller salen. Vi har hatt tidligere i dag et allsangsmøte der, ja, det var, jeg tror ikke det har slått noen sprekka foreløpig i huset, men vi, i hvert fall har vi songet mye og hatt det veldig fint i lag. Med mange aktører her på scenen, og alle deltakerne i salen har fått være med. Navnet mitt Jon Arne Gladsø, og jeg en av dem som med å arrangere det her festivalen. Med målet, eller visjon, eller verdiene som heter inspirasjon og fornyelse. Jeg vet ikke om dere har tenkt på ordet inspirasjon. Hvis du tar og smaker litt, ja, det er vanskelig å smake på et ord, men hvis du hører litt på det, inspirasjon, så er det, hvis vi skal oversette på en banal norsk, så kan vi si innblåst. Med andre ord, de aktørene dere skal få se her i kveld, de sangene skal synges, de tekstene som er skrevet, musikerne som trykker på tangentene og mer til, alle sammen er innblåst av Gud. Og så skal du og jeg få lov til å være med og ta del i det vi som sitter i salen, og så skal vi kjenne at vi blir innblåst. Ikke oppblåst, men innblåst. Og så vet vi hvordan det er når vi har vært innblåst, når vi har fått litt sånn fresk luft til oss. Da blir vi litt sånn, blir vi litt ny. Og akkurat det håper jeg du skal få oppleve i kveld, at du også opplever litt fornyelse gjennom denne innblåsingen. Og så står det i Salme 150, alt som har ånde skal love Herren. Og du og jeg som er innblåst, vi skal få lov til å være med og love Herren. Supert! Veldig, veldig kjekt å være sammen. Jeg nevnte Inderøya her. Nå skal Inderøy-koret få lov til å komme fram. Vær så god, Adorate. Adorate, det er altså et helt nytt kor på Inderøya. De har mye fint ut på Inderøya. De har Den gylne omvei. Eller Den siste utvei, som noen av oss sier. Men Den gylne omvei er ikke bare det som er flott på Inderøya. De har også et helt nystartet kor som heter Adorate, som... Og nå har jeg glemt hva adorate betyr. Hva var det adorate betydde? Det betyr noe sånn som lovsang eller å lovsynge. Fint, og det gleder vi oss på. Vær så god. Jesus is the light of the world. He's been the light of his world. From above, to show God's love. Let's go out and tell everybody, Jesus is the light of the world. When you believe it, you will receive it. Jesus is the light of the world. Of this world sent from above to shout God's love. Let's go out and tell everybody, Jesus is the light of the world. When you believe it, thank you.
En del sanger som er lovsanger til Gud, da vi opphøyer han for det han har gjort for oss. First, I came to magnify the Lord. I came to magnify the Lord, praise his holy name. Lift Jesus higher, lift Jesus higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. I came to magnify the Lord, praise his holy name. Lift Jesus higher, lift Jesus higher. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. For he is worthy, worthy of all my praise. He's worthy, worthy of all my praise. He's worthy, worthy of all my praise. He's worthy, worthy of all my praise. Never will a rock cry out in my place. He's worthy of all my praise. I just came to magnify, I just came to glorify, I just came to praise the Lord. For he is worthy, but worthy of all my praise. Yeah.
det ord som ger mening till varje dag i mitt liv. Det ditt ord som är skillen för mitt hopp. Han är den största, han är den högsta, sänd av Gud.
Amen. Det var veldig flott. Det var mange gode perler ifra den gyllene omvei. Tok dere den? Nå skal vi få fram to andre perler, Marit og Irene. De altså her tre uker før de nå skal feire sitt 40-årsjubileum. Som, ja det høres litt feil ut når jeg sier som reisende, men i hvert fall som evangelister på veien. 1. oktober i 1974 så startet de opp det fantastiske bandnavnet Marit og Irene. Og begynte å reise fordi at Gud kalte dem til å bli evangelister. Og så tror vi det at de har fått bidratt til å bringe lys inn i livet til mange. De vittner jo om det sanne lys som vi fikk hørt det var sang om her. Og så innimellom så hender det seg at vi ikke ser lyset. Og så går vi mot høsten nå, og da tenkte vi skulle gi dem en veldig, veldig symbolsk gave i forbindelse med det her store feiringen deres da. Og lommelykt kan jo da være fint, ikke sant? Sånn at de har noe lys med på veien videre, vær så god, sånn. Men nå skal vi synge en sang, kanskje mange av dere har hørt den, det vel mange andre enn oss som har sunget dette landet, og Kjell og Odd, de har sunget mange plater, og kanskje du har hatt en plate av deg der de syng «Han ga meg de blomster som spirer på marken, og hvor Gud har vært god imot meg». En herlig sang som forteller oss om den Gud som har noe godt å gi oss. Og det som kostet han aller mest var når han gav oss si dyrebare frelse, sin sønn. Han ga meg de blomster som spirer på marken, og vår Gud har vært god imot meg. De mektige fjell og de brusende elver forteller Han gav meg en fremtid.
var en man som vittnet på et møte en gang. Så sa han det. Når jeg går på fjellet, så begynner jeg turen med å be Fader vår. Og når jeg ferdig med Fader vår, så begynner jeg å takke. Og så takker jeg meg gjennom hele turen. Og jeg ikke ferdig med å takke når jeg ferdig med turen. Å, hvor Gud har vært god mot meg. Og det fantastisk når vi begynner å tenke over hva vi har å takke for. Så det enormt. En stor velsignelse å få kjenne verdens frelse. Og vi skal synge den sangen. Herre, hjelp meg, der Jesus, å leve mitt liv. God help me, heter det på engelsk, men vi tar det på norsk for sikkerhets skyld. Så hvem har ikke sagt hjelp meg? Og du snakker til en som hører. Herre Gud, jeg kan ikke forstå det at jeg kunne få slik en nåde av deg. Si meg Gud, hvorfor elsker du meg som har syndet alltid vi forstår han. Og i denne sangen så stod det: Herre Gud, jeg kan ikke forstå det at jeg kunne få en slik gave fra deg. Men så kan vi også komme inn i perioder i livet der vi slåss litt med dette her med å forstå Gud. Og kanskje du også sliter med det. For å være helt ærlig og litt personlig, jeg veldig glad for at jeg skal slippe å forstå Gud. For han alt for stort til at jeg forstår han. Jeg står mange ganger fast, og jeg står mange ganger i undring, og da synes jeg det så godt å få si: Jesus, jeg forstår deg ikke, men hjelp meg å stole på deg. Da handler det neste sangen om: jeg behøver ei forstå. Du skal få hvile i at han har full kontroll, og han har oversikten når vi ikke har. Livet kjennes ibland som storm, vindkast og kuggbåg. Høga bølger slår i varje människas sjel. Stormen
när mitt liv en gång tar slut, då han mig kallar. Han kallar mig hem till himlens fina sköna strand. Jag ser då tillbaks på färden genom världen. Jag så heldig at vi har med oss radiopastor Jon Hardang fra Kristen Riksradio P7. Han har han har lyst til å komme tilbake igjen når vi inviterte han tilbake, for han var her for 2 år siden, og det vi veldig glad for at han hadde anledning til. Nå skal han få lov til å ha noen andagsord til oss. Vær så god. Bibelen består av 2 deler. Vi skal lese fra den siste av de 2 delene. Den nye testamentet, den siste delen, består av 27 bøker, og vi skal lese fra den aller siste. Den boka har 22 kapitler, og vi skal lese fra det siste. Og det siste kapitlet i den siste boka i Bibelen har 21 vers, og vi skal lese de 2 siste. Kan du prøve å huske det? Det er ord for kvelden. Han som vitner dette, sier: ja, jeg kommer snart. Amen. Ja, kom, Herre Jesus. Vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere alle. Amen. Og så er boka slutt. Larry King er et meget godt kjent navn i amerikansk medieverden. I mer enn 25 år hadde han på TV-kanalen CNN ukentlig Larry King Live, helt fram til 2010. Og i dette talkshowet som det var, så hadde han besøk av den ene celebriteten etter den andre. Og en av de Larry King elsket å ha i studio, det var Billy Graham, verdensevangelisten. I et av programmene der Dr. Billy Graham var gjest hos Larry King, samtalte de en god del om verdenssituasjonen, om de mørke skyene på himmelen, og om all usikkerheten med tanke på dagen i morgen. De snakket om forurensning, de snakket om krig, de snakket om vannmangel, om sult, om overgrep, om økonomi,
Og mot slutten av programmet spør Larry King, Mr. Billy Graham, etter alt dette vi har snakket om nå, du pessimist eller du optimist? Han trengte ingen betenkningstid, den aldrende verdensevangelisten, for ordene kom. Nei, sier han, jeg optimist. Jeg har lest Bibelens siste bok, og jeg vet hva som står i de to siste kapitlene, så jeg vet hvordan det går til slutt. Jeg optimist. For en strålende måte å tenke Johannes åpenbaring på. Og for en strålende måte å tenke livet på. For et par uker siden var kona mi og meg i California, i Los Angeles. Vi har en sønn og en familie der borte, som skal være helt på den andre siden av USA i 3 år. Og en dag så var vi inne i en Christian bookshop, og jeg kjøpte med meg dette kortet i en samling på 12. I have read the last page of the Bible. It is all going to turn out all right. Billy Graham. Hvis en eller annen skulle ha spesielt behov for dette her, vær så god. I have read the last page of the Bible. It's going to turn out all right. De to siste kapitlene i Bibelen kaller vi ofte for Bibelens postludium. To kapitler bestående av 48 vers, og det tar deg 8,5 minutter å lese igjennom hele postludiet. Hvis du leser det som du leser et hvilket som helst brev. Kanskje det skulle være utfordringen fra Bibelen etter denne sangkonserten vi på nå. 8,5 minutter, 48 vers, Bibelens postludium. Det slik det går til slutt. Kan du prøve å se for deg hele bibelhistorien som en lang, lang linje? Med det første kapitlet i første Mosebok som startstrek, og det siste kapitlet i Johannes åpenbaring som målstrek. Og så velver du over det hele en svær, akkurat som regnbue, med det ene rotpunktet i Bibelens to første kapitler, og det andre rotpunktet i Bibelens to siste. Ser du det for deg? Hva leser vi om i det første? Vi leser om hagen, om Gud, og om to dyrebare mennesker skapt i Guds bilde, der det var åpenhet, og trygghet, det var åpne hjerter, åpne blikk, og ingenting som forstyrret forholdet mellom Gud og juvelene. Synd, død, frykt fantes ikke. De bare ruslet sammen i hagen, disse tre. Den store katastrofen kom i det tredje kapitlet, der vi møter Bibelens første spørsmålstegn. Har Gud virkelig sagt? Og så gikk solen ned i vår verden, da synden og døden og frykten krøyp inn og gjorde verden til det den har vært helt fram til denne lørdagen.
Og så velver vi regnbuen over det hele. Og så møter vi igjen hagen med trærne og livets elv og fruktene og lyset og Guds bolig som hos menneskene. Se, lyder det i begynnelsen, jeg gjør alle ting nye. Ikke synd, ikke død og ikke frykt. Alt med karakter av mørke, det borte. Ikke engang solen trenger å kaste noe lys, for lamme hovedpersonen opplyser og forgyller hele herligheten. Vet du hvorfor? Fordi det tredje siste kapitlet i Bibelen gjorde opp for det tredje første kapitlet i Bibelen brakte inn av synd og død og frykt. Det tredje siste kapitlet i Bibelen kapitlet om det store oppgjøret og det endelige oppgjøret. Og så bryter lys igjennom, og jeg så og se nye himler og en ny jord. Bare i det siste kapitlet i Bibelen møter vi den samme setningen tre ganger. Og det dette som egentlig ordet for kvelden. Vers 6 i kapitel 22. Se, jeg kommer snart. Vers 12 i det samme kapitlet. Se, jeg kommer snart. Og i det nest siste verset i hele boken, ja, jeg kommer snart. Den gode nyheten denne kvelden at Jesus kommer. Og han kommer snart. I hast, kanskje, og om bare en kort tid. Hva vil du gjøre med det? Jesus kommer snart. Jeg spør igjen, hva vil du gjøre med det? I Bibelens siste kapittel står det hva du skal gjøre med det. Du skal gjøre tre ting. Hør på dette. Se, jeg kommer snart. Vers 7. Salig den som holder fast på de profetiske ordene i denne boken. Du skal ta vare på Bibelen, så tar Bibelen vare på deg. Du skal ta vare på Guds ord som lys for foten og lykt på stien, som kart og kompass og kraft og mat og våpen, så tar han som har gitt deg dette ordet vare på deg. Du kan ikke ta vare på deg selv, skjønner du. Så han tar ansvaret for å gjøre det. Salig den som tar vare på de profetiske ordene i denne boken. Det første spørsmålstegnet i Bibelen, det spørsmålstegnet i kapittel 3, hvor djevelen sier, har Gud virkelig sagt? Og gjennom hele historien fram til denne lørdag kvelden, har vår fiende fortsatt å drysse ned spørsmålstegn ved Guds ord. Trenger vi å ta hensyn til dette i dag? Det virkelig bare én vei til frelse? Har ikke alle religionene sin vei? Det virkelig sånn at Bibelen har rett uansett? Det jo så mange religiøse bøker. Jesus kommer snart. Ta vare på.
och ta vare på det som den mest umistelige och gyllene juvel som finnes. Ta vare på det som står i Bibeln och icke sälj din själ till lögnen. Se, jag kommer snart. Vers 12. Och min lön är med mig. Det är det andra. Kanske har jag privilegiet ikväll att tala till ett människa eller tre som icke lever i ett personligt förhållande till Jesus. Till dig så har jag lust att säga, si, du är det mest umistelige som Gud har. Är det någon Herren önskar allt gott, så är det akkurat slike som dig. Se, jag kommer snart, säger han. Och kan inte du och jag snacka lite samman om det som är vanskelig i livet? Om det som plager samvittigheten din? Om det som gör att det är konflikter inne i dig både i förhåll till det ena och det andra? Kan inte jag få ta säcken din av dig? Rätta ryggen din och ge dig framtid och hopp? Det finnes en möjlighet att bli frälst. Och möjligheten finnes fram till Jesus kommer. Denna kvällen är den gyllene anledning på din livsreise. Och till dig som hör Jesus till. Se, jag kommer snart och min lön är med mig. Vet du vad det handlar om? Det handlar om det är icke lika gyldig hurdan du och jag lever. Frälsen, det att få upprätta ett rätt förhåll till Gud, det är av nåde. Det är oförtjänt, det är icke vid gärningar, det är vid tro och det är helt oförskyllt. Men det ska levas ett liv. Det ska förvaltas anledningar, pengar, tid, möjligheter. Se, säger Jesus, jag kommer snart. Och det jag vill ha ut av livet ditt, det må jag få lov att skapa som frukt här och nu. Hvordan lever vi folk? Lever vi i lys av detta, Jesus kommer snart. Gjorde vi det? Förvaltet vi kanske både pengarna våra, tia vår, anledningarna våra, möjligheterna våra på en annan måte än vi nu gör? Om du visste Jesus kommer på måndag, vad ville du brukt söndagen till? Jesus kan komma på måndag. Det är någon vi skulle ha fortalt om Jesus. Det är någon vi skulle ha uppsökt och rakt dig hand och sagt, jag beklager. Jag har behov för att ta ett uppgör och be om tillgivelse. För det var mig som var skylden i detta som gick så fryktligt galt. Kan du tillge? Se, jag kommer snart. Det är något du och jag må göra. Och vi må göra det för han kommer. Och det är ingen andra som kan göra det än jag och du. Det sitter en och annan i denna församlingen som nå vet. Det var mig detta i allt. Ja, men då vet du vad du ska göra. Se, säger Jesus. Jag kommer snart och min lön är med mig. Och så slutar jag slik. Se, jag kommer snart. Det är löfte. Amen. Jag kom, Herre Jesus. Tänk om det fantastiska hade skett att Jesus kom och hämtade sina för denna konsertkvällen var färdig. Ville det varit en krisesituation för arrangemangskommittén?
alle dagene og timene og pengene vi har brukt på del 2, og så gikk alt i grus. Tenk om han kom. Amen. Ja, kom, Herre Jesus. Vet du hva jeg har lyst til å si? La oss bli i himmelen sammen. Vi som var det her på jord. I have read the last page of the Bible. It's going to turn out all right. Sørg nå bare for at du med på seierslaget når fløyta går og kampen over. La oss be. Far i himmelen, vi takker for dette perspektivet også over en kveld som dette. Fyll oss med glede i troen, Herre, med glede i hjertet. Fyll sangen vår med glede og begeistring. Gjør oss til mennesker og gjør oss til en forsamling som kunne inspireres og velsignes, så vi både var rede til å møte deg når du kommer, og interessert i å gjøre det som vi vet skal gjøres før du kommer.